Volden Tordal. Jeg kommer fra Sortland i Nordre Nordland. Ja. Jeg har da fått gleden av å introdusere verket Afrika, Song, Ceremony and Ritual. Det er skrevet av Robert Smith og har da hovedfokus i vestafrikansk musikk. Afrikansk musikk er veldig basert rundt rytmikk og slagverk. Så dere kommer til å høre mye slagverk på dette her. Vi har ganske innholdsrike stemmer. Vi kommer til å tenke til å være innenfor det som skal liksom, være starten på seremonien da, som skal prøve å formidle det at man jo så slår flint mot seg når de gjør denne ild. Det kommer til å være innom en tortengud, og litt av hvert egentlig. Det blir bra. Det blir bra. Thank you.